vi jo 300 kilo last oppi denne kassen. Jeg kan vise dere her. Han har automatiske bremser i år. Det er nytt i år. Hvis du skal revers, så trykker du bare inn den knappen der. Trykker på den. Så går han bakover. Motsatt. Trykk inn den knappen der. Trykker sånn, så kjører han fremover. Han bremser automatisk. Han tåler jo ikke fullt så mye nedoverbakke. Så det er lettest å kjøre rygga i nedoverbakke. Ellers må du ligge og holde igjen.